Kombinasjonen hav og vind skal skape nytt gull til regionen. Nå går Knutsen-rederiet og kraftlagene Haugaland Kraft og SKL sammen om en ny satsing innen havvind. Bare for å putte dette her i perspektiv, så er det jo allerede til neste år, i 2022, så kan investeringene i havvind bli i Europa bli like store som olje og gass. Så dette her kommer til å bli en enormt stor industri. Det er en stor industri på bunnfast, og flytende kommer til å bli en veldig stor industri det også. Og det gjør muligheten for Norge. Skal Norge lykkes, skal Norge fortsette å være en relevant stor energinasjon med eksport av energi til Europa, så må vi også ta en del i det grønne skiftet og ha de produktene som Europa vil ønske i et lengre perspektiv. Det her er jo en fantastisk spennende dag for oss. Vi er veldig glad for å få på plass en avtale med Knutsen og Haugaland Kraft SKL, som virkelig er lokale fyrtårn, men som også har, spesielt kanskje gjennom Knutsen, en voldsom internasjonalt nettverk som kan gjøre at vi kan ikke bare få det til i Norge, men også internasjonalt. Et av områdene som det nå åpnes opp for utbygging er Utsira Nord. Gjennom selskapet Deep Wind Offshore håper de tre samarbeidspartnerne å være med på utbyggingen. Vi har noe som vi har hatt en diskusjon over en periode her nå, så nå når vi ser at det området som skal bygges ut, som er det store utbyggingsområdet, det er Utsira Nord, og det ligger 2 mil herfra. Og det er klart at da føler vi at det må bygges opp på Haugalandet, en eierskap og et ansvar i forhold til å utvikle dette videre. Ja, hvor viktig er det at en har store aktører med her? Ja, det er jo en kapitalkrevende industri, så du er nødt til å ha solide selskap bak. Men like viktig er den kompetansen som de selskapene har. Uten kompetansen så kommer du ikke til å komme i en posisjon hvor du kan bygge og hvor kapitalbehovene blir mye større. Og det som foreløpig er i støpeskjeen, kan fort vise seg å bli et nytt lokalt industrieventyr. Vi kommer til å kapitalisere det opp etter hvert som det er behov, men i den første omgang så er det ca. Vi snakker om 50 millioner, men prosjektet isolert sett har en ramme på oppimot 15 milliarder. Dette er ikke noe nytt for regionen, men nå skal vi gå i en helt annen skala. Så nå skal du opp i gigawatt-skala, og det blir, som Geir Tore sa, så blir det store investeringer. Og det vil være betydelige prosjekt som du kan sammenligne med de prosjektene i olje. Så dette her er ikke noe smått, selv om det bare er en begynnelse. Og hvor dette her ender, det tror jeg er litt tidlig å si. Men til sammenligning med den produksjonen som Norge i dag har for av elektrisitet på ca. 32 gigawatt, så ser nå staten på å åpne opp de feltene som kan gi 4,5 gigawatt. Så det er jo altså knappe 20%, 15% av Norges energiproduksjon blir det nå åpnet opp for å øke til havs. Og så får vi se da hvor produksjonen skal, om man skal til olje og gass, om man skal til ny energi, eller om man skal til Europa. Og lokale penger betyr kanskje også lokale arbeidsplasser? Ja, det er jo kompetansen som er like viktig som det finansielle. Den kompetansen som finnes i de selskapene, den kompetansen som finnes i Haugesund, på Haugalandet, i Sunnhordland, på Sør-Vestlandet, den er jo helt essensiell skal du klare å få til dette her.